Ja, men kan du ikke vise meg, Ragnhild, ja. Hva, hvordan... Så fint stemningen, da. Ja. Du må ha riktig strøk, det må jeg ha. Ja. Bra! Ok. Bra, ok. Ha det endelig, ja. Okay, kan jeg, det sikkert feil. Valdresguten, og det en halling da fra Valdres, ganske gammel låt egentlig. Og det vi spiller på, jeg spiller på Hardingfele da, og jeg lærer, Martin må stemme om celloen sin, så blir jeg Hardingcello. Og hallingen egentlig i ja, 5 vek, han klarte 2 da, så det bra det. Så måtte jeg lære han å trampe litt. Så det er timene han gjort i dag.